Hvilke råd tar Folkehelseinstituttet med seg til regjeringen i neste uke? Det er ikke Camilla Stoltenberg helt klar for å fortelle om. Jeg kan ikke si noe om hva rådene går ut på spesifikt, men ja, de vil også handle om koronasertifikat, som regjeringen har sagt at de arbeider med. Rundt i Europa er hyppigere bruk av enten koronasertifikat eller vaksinepass en gjenganger i håndteringen av omikron. I Tyskland må du nå ha boosterdosen for å gå på restaurant eller bar, med mindre du har negativ test. Men det er en nødvendig som bidrar til at vi bedre forankommer, og at vi de infeksjonene bedre kontrollerer enn det nå er tilfellet. Dette til tross for høylytte og voldelige protester. Også i Østerrike strammer myndighetene til med bruken av vaksinepass i kampen for obligatorisk vaksinering. Det alt er, hvis man provokant formulerer, er det ikke rakettenvitenskap. Det viktige er at det getan wird. De er i tillegg blant landene som korter ned karantenetiden. Et tiltak som vurderes også av FHI her i Norge. Så er det helt klart aktuelt å gå gjennom alt dette regelverket, for samfunnet må gå rundt samtidig som vi ivaretar helsetjenestene. Tror du det har vært tiltak nå som kanskje ikke hadde vært nødvendig? Det er alltid en mulighet, og fordi vi vet såpass lite om de spesifikke tiltakenes virkning, og mye mer om effekten av de samlede tiltakene, så er det ganske vanskelig å svare presist på det for hvert enkelt tiltaksvedkommende.